Finally, warm. Du forsklider ut. What? Går du? Nei, jeg står stille. Ja, men du sklir rundt. Nei. Jo. Du bare sklir rundt. What? Ui! Er det fortsatt? Ja, du sklir overalt. Bare to og to. Å, nå løper du. En nere, en nere! Jeg fikk vi alle? Tok vi tre stykker akkurat nå? Hva var det du gjorde? Skjønner jeg at du bare husker deg inn i det? Jeg vet ikke. Nei, jeg dør. Var det? Ja, Bjørn. Var det Bjørn der også? Ja. Og Bjørn helt opp hos meg, jo. Å nei, jeg tror Bjørn tok begge to. Ikke tror du. Kom da, kom da, kom da, kom da, kom da, kom da. Jeg er hungrig. Mother requires more. Hvor er han, hvor er han? Å, der. Han er død. Åhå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 h
Prøver nå. Løp, løp, løp! Faen, jeg løp sakte! Løp litt fortere! Ja, ja. Han har lyst til å skyte meg! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Nei, jeg er inne! Inne! Jeg var på sekken der! Jeg ble levet, jeg løpte, men jeg var jo fint også. Åh, ja, jeg ser dem, jeg ser dem. Ok. Du? Ja, hva? Se på meg. Jeg sitter fast i stedet meg. Det blir fint. Så du det? Jeg så deg. Åh, jeg lagget. Jeg lagget også litt i stedet. Fy, det har jeg ikke fått ut å lagge. Åh! Åh! Så jeg team? Er det team? Ble du av? Hvor ble du av? Der! Faen, jeg tog for kveld! Kom igjen da! Shoop! Er det et menneske? Det er et menneske her! Hvor? Hva er det da? Foran der. En til! Vent hans! Skjoldet juks! Nei, jeg ble drept av den! Det var ikke typisk. Kom igjen da! Jeg skal ta den! Og det er en menneske bak der! Jeg tok en! En til! Ok, ta han. Det er bak her opp, bak her opp. Kjøp! Ja,
har ikke noe lyd igjen da. Han er bak der. Hvor? Hos deg? Han er inne i huset rett frem. Bak der liksom. Der ja. Han var der et eller annet sted. Nei, jeg ser. Det er han. Søren! Fitte! Nei, jeg har bare ikke. Faen! Nei! Nå, den er i lufta! Ok, jeg ser det. Hva, bakker jeg det? Ja, jeg sa det. I know. Jeg kommer til å stoppe. Jeg er litt redd for å falle ut. Yes. Han andre er jo. Kommer det. Hvor bra kamerat. Der! Det var tre. Nei, det var to. Hvor ble han andre? Jeg vet ikke. Eller gikk han? Jeg vet ikke. Jeg så der. Der borte. Ja. En enda flere! Det er enda flere her. Hvor mange er det her, ja? Fytt i helvete! Ta den, ta den, ta den! Jeg prøver! Ah! Jeg prøvde deg. Åh, fy faen! Lag rett der. Tre stykker inn her. Make it or break it! Jeg burde sette deg trynet. Dead! Ja, han. Hvor er det laget hans? Shit! Yes! Okay. En til, jeg vet hva en til er. Jeg så han. Der er han. Der! Mot meg! Took it! Yes! This feels nice. Nå, da sklir det litt. Du sklir rundt igjen. Ja. Åja. Du sklir fortsatt! Sliding, sliding, sliding. Du distraherer meg litt. Du bare slider ned på dem. Ja, du slide fortsatt. Nå kan jeg ikke slide når jeg slider igjen. Nå er du der. Åh. Det er folk der. Hvorfor skal vi borte? Jeg har ikke kuler. Jeg har nesten ikke noe her der. Ok, ta Frank. Får masse headshots, så tar vi dem. Thermal boost
Okay, come up, come up! To nere, to nere! Hvor nummer tre? Hvor nummer tre? Der han! Tan, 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 tan! Hvor der, hvor der? Skikker vi inn? Nei, hvor her da? Nei! Kødda! Yes! Du alle? Ja! Nei, hjelp deg da! Du hjelper meg veldig. We did it as we can. Men dere tror at den ble eliminert. Ja, nå ble den eliminert. Det tok ut hele teamet. Ja! Hei, da dansende veggen her fortsatt. Det, jeg opptatt med veggen. Du got the scope. Det er bak også. Det er overalt. Alt trenger en åpen dør. Hva gjør det her? Det går fint. Vi har nok tid. Åh, de er på høyre. Det er her. Det er åpen snart. Åh, thank you. Hva? Det går! Du åpnet ikke døra! Jeg åpnet jo døra! Hva skjedde med den? Jeg åpnet den, ja. Nei! Her, ta meg! Løp, løp, løp! Gå til opplinken, du. Ja. Det er bare mye. Hvem er du da? Du er... Jeg er gul. Da kommer du til å følge meg. Ja, men du løp fra deg, gjør du ikke? Nei, det jeg hører at den flasker bak meg. Ja, jeg må løpe, løpe, løpe! Du trodde det var én, du trodde det var én, og alle kom løpe til! Jeg trodde det var én. Er det Bjørn? Åh, shit! Hvor mange bjørner er her, da? Åh, nei! Det er fire bjørner! Opp på bilen, opp på bilen! Eller bussen, eller hva faen? Åh, åh! Bjørn! Åh! Damn, how many of these bays are there? Åh, det er en bjørn! Er det stekk gøyre? Åh, shit, det er tomt. Nei! Enda en! Ok, bare lev du. Åh, han kommer da. Enda! Masse gratis mat, men herregud. That was crazy, what? Can't really complain, you got food for weeks. Yep. Vi har vunnet før det er bare vårt her. Hva? Det er ingen... Vi er én, det er bare vårt. Good game! Dårlig. Vi er sånn rett til siden. Men ok. Åh, det var ikke noe gjennom her. Ok. Åh! Jeg er under mappet, jeg. Ja vel. Ja vel, ok. Nei, jeg kan gjemme meg her, da. Kommer vi ikke opp der? Nei. Hvor er det vi kommer opp her? Hva? Det var sånn da jeg var inne i steinen. Mye da. Hva er det han gjør? Hvem han? Jeg har sklei mot meg litt. Hvor er
Jeg spawnet rett på fienden.